Er det greie å hente litt mer lim, jenter? Hvordan går det med deg, Timian? Hva er det du tegner for noe? Julenissen. Ja, så koselig, ja. Hun spidder ut øynene til Sankta Lucia med et sverd. Og her er erkeengelen Gabriel som får stukket ut hele brystkassen med harpen sin. Spitter han en syltetøy, sier jeg. Kosa deg. Gud, så flott da, Svein. Er det Dorul-nisse? Nei, det er en Dorul-jakk. Ja, kos. Det er en strekkepinne gjennom balla. Flinke dere er. Du, Gabi, jeg fikk en litt sånn crazy tanke i hodet da jeg tenkte på om vi to plutselig bestemte oss for å gifte oss her. Her? Men du har jo alltid sagt at drømmebryllupet ditt er i skjærgården i Søgne. Drømmebryllupet mitt er med deg. Men brudkjolen som du alltid ønsket deg, den som skal være designet av Alexander McQueen. Jeg er ikke så opptatt av materialisme lenger. Men du vil jo ha 3000 duer som skal slippes ut akkurat når du synger duett med Sigvart Aksland. Sigvart Aksland. I will always love you. På en jobb? Igjen, det er materialisme, ikke kjærlighet. Siri? Du skal aldri få noe annet enn ditt drømmebryllup. Du skal aldri trenge å gå på kompromiss med din drøm. Du skal få alt det du ønsker deg. Sko, dere ligger alltid et skritt foran meg. En vakker dag tar jeg dere igjen. Hvem faen kan det være? Hva er det jeg ikke forstår? Onkel Svein, har du sett sjokoladekalenderen min? Timian, ikke akkurat nå. Jeg er midt oppi noe nå. Men det er på tide å åpne dagens luke. Vær så snill, kan ikke du bare gå av? Kan du plukke opp, Gabriel? Herregud, hva som skjer? Skjer dette lille meg? Skjer dette lille? Frier du til meg, Gabriel? Nei, du... Gabriel er frier! Gabriel er frier! Vi skal gifte oss her i morgen! Vi skal gifte oss her i morgen! Herregud! Å, jeg sier ja, selvfølgelig sier jeg ja! En, to, en, to. En støvel og en sko. Det er ikke to forskjellige ordre. Fikk headshot på hun eneste, da blir det bonuspoeng. Jeg kan få bonuspoeng på det, ja. I så fall.